Velkommen til et nytt program fra Åsen Misjonsforening. Har du spørsmål som du gjerne vil ha stilt en kristen om Bibelen, om kristen tro og liv? I dette programmet og neste søndagsprogram så vil Andreas Brennsæter svare på ofte stilte spørsmål. Vi gir ordet til Ilona og Andreas. Hei Andreas, så fint at du ville komme og svare på noen av spørsmålene mine. Det første spørsmålet jeg har i dag er om du er kristen bare fordi foreldrene dine er det? Ja, det er et veldig godt spørsmål egentlig. Det er et spørsmål jeg har stilt meg selv også mange ganger. For det er et spørsmål mange stiller meg. Du er bare kristen på grunn av foreldrene dine. Jeg tror vi alle preger av den oppveksten vi har. Og fått med oss noen verdier, men allikevel så tror jeg at det er viktig å stille spørsmål ved den troen man har vokst opp med. Så jeg prøver å være nysgjerrig på andre religioner også. Og så er det noe som heter at Gud, han har ikke barnebarn, han har bare barn. Så det innebærer at man selv må finne frem til Gud da. Så det vil jeg si at jeg har, gjennom å stille vanskelige spørsmål, men så langt så tror jeg at jeg har rett, og så er jeg åpen for å ta feil. Ok. Så det er viktig å ha et eget personlig forhold med Gud, selv om foreldrene har det? Absolutt. Så det tror jeg er veldig viktig. Og jeg tror tro egentlig handler om en relasjon. Og da kan det ikke være en relasjon basert på foreldrene, men da må det være en personlig relasjon mellom meg og Gud. Det er sant. Det andre spørsmålet jeg kommer med i dag er om ikke Gud er vitenskapelig motbevist? Ja, det er et spørsmål som mange tror, eller som mange stiller, og som mange tror at vitenskap har motbevist Gud. Men jeg tror vitenskap, den kan si oss noe om hvordan ting er blitt til. Men du finner ikke ut gjennom vitenskap hvem som står bak, for eksempel det skapte, og hvorfor. Så vi tror på en måte, man kan bruke et bilde med en kake. Så kan vi si noe om hvordan den kaka, hva den kaka består av. Du har egg, du har melk for eksempel. Det sier vitenskapen noe om hva jorda og prosessene, hvordan det har skjedd. Men den sier ikke noe om hvem som har på en måte stått bak det, og med hvilken intensjon og hensikt. Der tror jeg vi trenger religion eller kristendom da. Ja. Av 1000 religioner, hvorfor tror du den kristne troen er den sanne? Ja, siden jeg gikk på barne- og ungdomsskole, så har jeg ofte finnet veldig godt sammen med andre som er religiøse. Jeg hadde selv en kamerat på videregående som var muslim. Så vi stilte hverandre gode spørsmål. Jeg tror at de vitenskapelige argumentene for eksempel Jesu død og oppstandelse er troverdige. Og så tror jeg også at skaperverket vitner om en skaper. Så jeg kan på en måte være enig i at det finnes en Gud, men jeg tror også bevisene for Jesus og at han døde og stod opp igjen er troverdige. Og så tror jeg også at jeg må si at jeg har fått erfare og opplevd nærvær av Gud gjennom bønn og i bibellesning. Da. Hvorfor tro på en 2000 år gammel bok? Ja, du har jo Bibelen foran her, og det er mange måter du kan svare på det spørsmålet, men ta for eksempel i Bibelen finner man mange profetier som ble forutsagt før hendelsene faktisk skjedde. Og det er på en måte, det sa Jesus også, at prøv meg på dette, at jeg skal dø og så skal jeg stå opp igjen. Så jeg tror jo at Bibelen har mange profetier som gjør at den er til å stole på, og at den sier noe sant både om Gud, den sier noe sant om meg, men den sier også noe sant om hvem jeg er i Jesus. At jeg er sett, jeg er avslørt, men jeg er elsket. Så derfor tror jeg at Bibelen er til å stole på og relevant i dag også. Da. Hvis Gud er god, hvorfor kan han sende noen til helvete? Ja, det vil jeg jo si at er et spørsmål jeg kanskje ikke er helt enig i. Bibelens budskap er snarere tvert imot at Gud skapte oss med en fri vilje. Han satte oss i Edens hage, hvor vi fikk lov til å være sammen med ham. Men Gud valgte å ikke lage oss som roboter, men han ga en mulighet for å gå imot hans bud og gjøre erfaring av hva som er godt og ondt. Bibelens budskap er at vi valgte å gjøre opprør mot Gud.
Og da kunne egentlig Gud ha gitt oss opp. Og han kunne egentlig bare sagt, ok, da begynner jeg på nytt med noen andre. Men Bibelens budskap er at Gud ga ikke opp menneskene. Men vi leser i Bibelen om at det var en Gud som sendte sin egen sønn for å ta et oppgjør med ondskapen, for å hindre og for å redde oss ifra en fortapelse som vi egentlig tror er bare en fortsettelse av å gå bort ifra Gud. Så ønsker hele Gud at vi skal komme tilbake igjen til han, vende om og tro på han og ta imot han. Når Jesus sier, vend om, kom til meg, dere som strever av tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Så jeg tror jo snarere tvert imot at hvis vi velger å gå bort ifra Gud, så går vi fortapt. Vi er fortapt, men Bibelens budskap er at vi har med en Gud som ønsker oss tilbake igjen inn i fellesskap med han. Så det er egentlig vårt eget valg? Ja, og Guds intensjon og Guds vilje, det er at vi skal komme igjen til han, og oppleve hvem han er, og få se at han ønsker oss bare vel. Jeg tenker jo at bare det at Jesus ikke ville sitte i himmelen, men kom ned, ble et menneske, døde på korset for oss, viser at hva Guds ønske og vilje er for oss, at vi skal komme til han og bli fridd ifra en fortapelse, en tilværelse borti fra Gud, men til en tilværelse sammen med han. Tror du at det er syndag som Gud ikke kan tilgi? Ja, det er et spørsmål. Det står noe om at det er en synd som ikke Gud kan tilgi. Og der er det nok ulike tanker, men jeg tror i utgangspunktet at det står om en synd som ikke Gud kan velge å på en måte se forbi. Og det er at vi ikke tror på ham. At vi holder ham for å være en løgner. Og da er Gud sånn at akkurat som kjærlighet, ekte kjærlighet, som vi ønsker og forstår at det er god for oss, da, det er den kjærligheten som ikke tvinger noen, men som viser sine gode handlinger, og som ønsker og inviterer, men ikke tar. Så den eneste på en måte som kan hindre deg fra å komme til Gud, det er at du ikke tror på han, at du ikke vil ha med han å gjøre, og da vil Gud la deg gå. Men det står om at Jesus, han banker på, han vil inn, han vil gjerne vise hvem han er, og at han vil helbrede, han vil ta skammen vekk, og han vil lege og invitere deg inn i et til evig liv med ham. Hater Gud homofile? Ja, det er et voldsomt spørsmål. I utgangspunktet så står det at Gud elsker alle. Gud ønsker alle. Og så tror jeg det at Gud, han sier det at han elsker synderen, men han elsker ikke nødvendigvis oss for alt vi gjør, bare se rundt oss hvordan vi ofte gjør mye galt. Men bottom line er at Gud ønsker alle, og Gud sendte sin egen sønn for å dø for oss, for at vi skulle komme sammen med ham. Så i det store og det hele så er jeg veldig glad for at vi kan få lov til å velge det livet vi ønsker å leve. Men hvis du spør meg som kristen, så sier Bibelen noe veldig tydelig om hvordan seksualiteten vår skal leves ut. Og det tenker jeg som kristen er veldig avgjørende for meg, at jeg tror på en god Gud som vet hva som er godt for meg, og da vil jeg følge hans ordninger, hans gode ramme for livet mitt, om at jeg tror at seksualiteten vår, den skal leves ut mellom en mann og en kvinne i et livslangt ekteskap. Ja. Det siste spørsmålet jeg kommer i dag er hvordan bli en kristen? Ja, jeg tror at alle religioner, de pleier ofte å si du må gjøre. Men kristendommen, den snakker om at du må høre. Det er egentlig et budskap som du skal ta imot. Du skal slippe å gjøre. Jesus, han ropte på korset, det er fullbrakt. Så den som tar imot, røveren på korset, det står om en røver som hang på korset, han hadde ikke levd et godt liv og fortjente virkelig ikke å komme til himmelen. Men han ba om en tanke. Han ba og spurte, Jesus, har du omsorg for meg? Selv om jeg har gjort mye galt og dårlig i livet. Og så sa Jesus, ja. Når vi roper ut av han og ber han om hjelp og redning, så sier han at hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så det handler egentlig om å ta imot. Men Jesus, han tvinger seg ikke på. Det står om at Jesus banker på døra. Han slår ikke ned døra, men han inviterer deg til å ta imot han. Kom med ditt liv som har blitt et ras.
Kom med din angst og fortvilelse nå. Kom med din skam så du hvile kan få. Kom. Ja, kom. Kom med ditt hjerte i tusen glas. Kom med ditt liv som har blitt et ras. Kom med din angst og fortvilelse nå. Kom med din skam så du hvile kan få. Kom. Ja, kom. Jeg er din far og jeg venter på deg. Helt til den dagen du kommer til meg. Planer om fremgang og håp vil jeg gi. Jeg vil gå med deg og sette deg fri. Kom. Ja, kom. Kom som du er god nok for meg. Slutt å prestere, det er nok å være deg. Kast av deg masken og vis hvem du er. Det er ubetinget kjærlighet å finne. Kom. Ja, kom. Om synden var stor, så er nåden størst. Du er utvalgt av meg, og jeg elsket deg først. Ikke bebreid eller trykk deg selv ned. Gi det til meg, du får glede og fred. Kom. Ja, kom. Kom som du er god nok for meg. Slutt å prestere, det er nok å være deg. Kast av deg masken og vis hvem du er. Det er ubetinget kjærlighet å finne her. Kom som du er god nok for meg. Slutt å prestere, det er nok å være deg. Kast av deg masken og vis hvem du er. Det er ubetinget kjærlighet å finne her. Kom. Ja, kom. Kom med ditt hjerte i tusen knas. Kom med ditt liv som har blitt et ras. Kom med din angst og fortvilelse nå. Kom med din skam så du hvile kan få. Kom.